Ja, da vil jeg ønske velkommen til dagens tale. Og i dag så tenkte jeg vi skulle se igjen på det her kapitlet i Matteus evangeliet, kapittel 24, der det står om hvordan det vil være, når Jesus Kristus kommer tilbake, og hvordan verdens ende vil være. For mange går jo og venter på at Jesus skal komme tilbake. Og det er jo bra. Men vi må ikke glemme det at før Jesus kommer, så vil Antikrist komme. Og det ordet Antikrist, det betyr egentlig i stedet for Kristus. Så Antikrist vil være en frelser for menneskeheten. Antikrist vil være en fiende, kan du si, mot oss kristne, men han vil være en frelser for dem som er i verden. Vi skal se noe hva Jesus sier når disiplene hans spør hva som er tegnet på hans andre komme, og hvordan det vil være her på jorda ved verdens ende. Da kan vi lese fra vers 3 i kapittel 24. Da han satt på oljeberget og disiplene var alene med ham, spurte de: «Si oss, når skal dette skje, og hva er tegnet på ditt komme og verdens ende?» Jesus tok til ordet og sa: «Pass på at ikke noen fører dere vill, for mange skal komme i mitt navn og si: Jeg er Messias, og de skal villede mange.» Så det at de skal si at jeg er Messias, eller vi er frelsere, altså vi skal hjelpe dere, så når ting begynner å skje i verden, og vi ser at det begynner å bryte ut krig her og der, og kanskje er det mangel på mat, og det er andre ting som foregår, så må vi huske på det at skriften sier det at før Jesus kommer, så vil Antikrist komme. Og vi kan se her i 2. Thessalonike, der vi leser om det. I Paulus andre brev til Thessalonikerne, i kapittel 2. Når det gjelder vår Herre Jesu Kristi komme og hvordan vi skal samles hos ham, ber vi dere om dette, brødre. La dere ikke så lett drive fra vett og sans, og bli ikke skremt hverken av åndsåpenbaringer, av påstander eller av brev som sies å være fra oss. Om at Herrens dag alt er kommet. La ingen bedra dere på noe vis. Så her ser vi det samme, så har hun snakket om at vi må ikke la oss lure. For først må frafallet komme, og den lovløse komme til syne, han som ender i fortapelse, altså Antikrist. Han er den som står imot og opphøyer seg mot alt som tilbes og kalles Gud. Ja, han tar sete i Guds tempel og gjør seg selv til Gud. Husker dere ikke at jeg sa dette da jeg var hos dere? Dere vet også hva som nå holder igjen, slik at han først står fram når tiden er inne. Lovløshetens hemmelighet er alt virksom med sin kraft, men han som enda holder igjen må først bli tatt bort. Da skal den lovløse komme til syne. Men den dagen Herren Jesus kommer i sin herlighet, skal han utrydde ham med pusten fra sin munn og tilintetgjøre ham. Når den lovløse kommer, har han sin kraft fra Satan, og han opptrer med stor makt og med under og falske tegn. Så her ser vi det samme som står i Matteus 24, så leser i Matteus 24, vers 24, så står det: «For falske messiaser og falske profeter skal stå fram og gjøre store tegn og under, for om mulig å føre vil selv de utvalgte.» Så her ser vi det samme, at det vil komme noen som vil gjøre store tegn og under.
Og hvilke tegn og under kan det være? Jo, det kan være mye rart. Det kan være helvredelser. Det kan være... vet at Satan vil gjerne være Gud, så han vil nok til og med få lyn til å falle ned fra himmelen. Foran øynene på folk. Så han har teknologi som han vil bruke for å prøve å bevise at han er Gud. Han har en voldsom teknologi som er ikke i det offentlige lys, men som han vil bruke til sin fordel når han kommer. Og det må vi være forberedt på, at han opptrer med stor makt og med under og falske tegn. Med all slags urett forfører han dem som går fortapt, fordi de ikke tok imot og elsket sannheten, så de kunne bli frelst. Og sannheten, det er Jesus Kristus. Du vet, han sa, jeg er veien, sannheten og livet. Så det er jo derfor at jeg gang på gang sier at det er viktig å ta imot frelse. Fordi at det står faktisk det at de som ikke tar imot frelse, de vil bli forført. Står det faktisk. Så vi må huske på det når ting begynner å skje i verden, og Satan setter i gang 3. verdenskrig, og det braker løst, så må vi huske det at det første store frelsen, da, kan du si, som kommer på banen, det er ikke Jesus Kristus, men det er Antikrist. Og han vil opprette sitt rike, som vil vare bare en kort stund, som det står i Daniel 7. Og det står også om det i Johannes og åpenbaring kapittel 13. Hvordan det rike vil være. Så det var egentlig bare det jeg ville si da. Da vil jeg takke for at du tok deg tid til å høre på denne talen her. Og Gud velsigne dere alle sammen.